I dag, mandag 5.12, har vi lagd julekaker og spist en fantastisk julemiddag. Vegard, kan ikke du ordne litt julestemning? Ok, Tor. Siden du spør så pent. Bare vent litt. Jeg må starte appen på telefonen. Tor, du har ikke lyst på litt kaffe? Kjør på. Bare vent her, jeg får på kjøkkenet og fikse. Sånn der, da var kaffen på. Det er jeg. Kan du ikke ta og skifte sammen? Du blir så lei av deg i gang, så sett på å ha litt så fresh. Ja, jeg er helt enig, Bjørn. Vi bytter sang. Hva er bedre nå? Bare vent her, jeg glemte noe på rommet. Oi, her var det bra mørkt. Jeg tror jeg må sette på noe lys. Vet dere hva, gutta? Jeg kom akkurat på. Jeg har en lys idé.